Ja, velkommen. Vi har nå sett på noe som vi kalte for de store talls lov, og der så vi hvordan den relative frekvensen for et utfall gikk mot en bestemt verdi bare vi kastet mange nok ganger. Og for et myntkast for eksempel, hvor det er to mulige utfall, og det er like sannsynlig at vi kan få det ene som det andre utfallet, så vil den relative frekvensen være 0,5 for mynt og 0,5 for kron. Vi skal nå se på en simulering. Den er amerikansk, og de bruker heads og tails for kron og mynt, men prinsippet er akkurat det samme. La oss tenke oss at vi kaster en mynt en gang. Da vet vi at den må havne på enten mynt eller kron, eller heads or tails i dette tilfellet. Så la oss prøve. Ja, den havna på tails. Og her er det et program som regner ut relativ frekvens for oss. Da har vi gjort ett forsøk, og det endte på tails, så da har vi 1 delt på 1, altså 1 forekomst av utfallet tails delt på totalt antall forsøk. La oss kaste en gang til. Da ble det heads, og da ser vi at den relative frekvensen for heads er 0,5, og den relative frekvensen for tails er også 0,5. To kast, og en head og en tail. Vi kaster en tredje gang. Da ser vi at det da ble det tails igjen, og den relative frekvensen er nå 0,67, og den relative frekvensen for heads er 0,33. Og slik kan vi fortsette. Og da ble det tails igjen. Nå ser vi at den relative frekvensen for de to forskjellige utfallene, den varierer ganske mye. Grunnen til det er at vi har kastet den mynten her veldig få ganger. Vi kaster igjen. Da ser vi at det ble tails igjen. Så selv om dette ser ut til å være veldig forskjellig fra en jevn fordeling mellom kron og mynt, så er det mye av grunnen til det er fordi vi har gjort for få forsøk. La meg øke antall kast til 1000. Så det programmet gjør nå er å late som den kaster en mynt 1000 ganger, og så kan vi se hva den relative frekvensen for mynt og kron, eller heads og tails, blir da. Vi kaster. Så etter 1000 kast, så har vi altså fått 512 heads og 493 tails. Ja, det var faktisk ikke 1000 kast, det var 1005 kast. Vi kastet jo 5 ganger før vi kastet 1000. Og da ser vi nå at den relative frekvensen nå er 0,5 og noe, og den relative frekvensen for tails er 0,49 og noe. Så nå er den veldig nære en 50-50 fordeling. Vi kan kaste 1000 ganger til. Da ser vi at etter 2000, eller 2005 kast, så er nå den relative frekvensen enda nærmere en 50-50 fordeling. Slik kan vi fortsette, og vi er helt avhengig, når vi skal regne med sannsynlighet, å gjøre veldig, veldig mange forsøk for at utregningene våre skal bli nøyaktige. Så her ser vi da etter litt over 3000 kast, da har vi en ganske god verdi. Mens etter i begynnelsen av filmen, når vi hadde bare en 3-4-5 kast, så var den relative frekvensen ganske unøyaktig. Og det er det de store talls lov sier, at når vi gjør mange nok kast, som vi har gjort i dette tilfellet her,
så vil den relative frekvensen gå mot sannsynligheten for det ene eller andre utfallet. Så det er derfor vi kan si at sannsynligheten for å få kron er 50%, og sannsynligheten for å få mynt er 50%. Men det gjelder bare da etter mange, mange kast.